I august sjokkerte Isabel Rad fansen sin da hun kunne annonsere at hun og hennes britiske kjæreste Jack hadde gjort det slutt etter halvannet år sammen. Men lite ser til å knekke gleienta fra Stavanger, for de siste månedene så har hun hinta ganske greit om at hun har det nok så bra om dagen. Yes, I am dating again. Shocker. But yeah, it's really, really exciting. Ja, for 28-åringen holder jo kortene tett til brystet rundt hvem hennes nye flamme er, men jeg kan ikke si at duoen har gjort researchjobben ekstremt vanskelig for oss heller. Nei. For er det ikke vår kjære Isabel vi ser her? Ja, det er ingen tvil. Og så har vi jo en klokke som går igjen titt og ofte her. And that somebody just got our attention. Men den største bekreftelsen vi har er at de begge to nå er på Maldivene. Jeg tror vi trygt kan etablere at Isabels nye utkårede er britiske James Blackwell. Ja, jeg tror du har rett der. Og ifølge 36-åringens Instagram er han bosatt i Dubai, tjener syvsiffret beløp og driver flere ulike selskap. Og på YouTube-kanalen sin så deler han flere business-relaterte videoer, der hans mest sette video har nærmere 400 000 avspillinger. En liten stjerne der også. Og det er en stjerne, og vi har jo selvsagt prøvd å skvise ut litt juice fra Isabel her. Men dessverre foreløpig uten hell, hun ligger vel og tjener as we speak. Men vi heier uansett på kjærligheten, og gleder oss til å følge fortsettelsen.